velkommen til dansegulvet for sin tango. Må ta med deg, Marianne. Her nå har vi innlekt. Det min gamle onkel Boal. La alltid prate damene på gulvet, og det er en hullest til han. Når tante Bodil ikke fikk danse med han, så la han prate damene på gulvet, og vi tenker på gamle onkel Boal. Så du fullfører en gammel